Ja, jeg står her med Mato Grobicek. Dobbelt målskår i dag. 2-1 over Brumunddal. Nå ble det, kan si, forsmedelig 1-4-tap i første seriekamp. Og så hadde dere walkover i andre serierunde, og så slår det skikkelig tilbake her i dag og slår Dala 2-1 på deres hjemmebane. Hvordan opplevde du de to målene? To målene. Det første er vel et frispark som ser at muren er stilt opp litt spesielt, og så har vi med da litt plass i keeperne. Og Prince er en liten lur tass som går og steller seg på utvidelsen av muren der, og hopper elegant over ballen. Jeg skyter og går inn i hjørnet. Andre er fantastisk forarbeid av vår lille tyrker på venstre kanten, som han chipper den på bakre, og jeg får en forholdsvis enkel jobb med å hede ballen. Så han var nesten ferdig skåret fra Mesut. Ja, jeg må si det. Han gjør utrolig fint forarbeid på venstre siden der, og chipper den på bakre. Og det, da, derfra skårer jeg. Det å snu den litt tøffe starten nå til seier her, og tre poeng, det kan nesten si at det gjorde det godt at nå med oss ofte har tre poeng her i dag. Det ja, spesielt etter den der Marit-starten vi får der da, med langt innkast etter et minutt. Der den pakker inn, og noe, vi er veldig godt forberedt på det. Men innkastet kommer utrolig fort, og de trøkker rundt keeperen. Og da har du liksom satt standarden for kampen da. Det var jo absolutt ikke det som var planen, å få et tidlig mål imot. Men det tente oss på en eller annen måte. Sakte men sikkert så begynte vi faktisk å ta over utover i første omgangen. Ja. Og det er klart, spesielt etter vi fikk utligninga der, så synes jeg vi kjører resten av omgangen. Og produserer, og de lever farlig bak der med å tømme veldig kraftig. Vi får kjørt mye overganger på dem, og burde kanskje utnyttet dem litt bedre, et par av dem, men der går vi ut i andre omgang, og vi får den forholdsvis tidlige scoringen. Så legger vi oss litt lavere på slutten, legger oss mye mer kompakt, men vi har bra kontroll. De skaper svært lite siste halvtimen, og selv om vi ligger litt lavere enn vi kanskje ønsker, men De får ikke produsert noen særlig sjanser, og det er godt at vi kan ligge etablert bakover og fortsatt følge oss trygge. Det virket som det var taktisk lurt det du gjorde når du fikk 2-1 der. Ja. Det gjorde jo tre bytter også. Ja, det gjorde vi. Få inn på litt friske bein. Midtbanen vår i dag gjorde en helt enorm jobb, spesielt fra 20 minutter ut i første omgang og ut kampen. Så var ikke så borte stopperen i dag, eller synes jeg? Nei, det er Sergio og Prince. Sergio og Prince var hele fireren bak, var fantastisk i dag. Så det er tøft å møte Brumunddal, spesielt her på Sveum. Det blir knokkelkamp, mye duellspill, og det er klart, vinner du duellene, så vinner du kampen ofte her. Og jeg føler kanskje at vi gjorde det til slutt. Flott, Mato. Gratulerer med tre poeng mot Dala. Takk for det.